Ok, yes, hallo alle fantastiske medmennesker på den fantastiske verdenen her i dag. Jeg tenkte å ikke legge ut noe mer Clash Royale på kanalen, men siden at jeg digger spillet, og at jeg har lyst til å prøve et nytt prosjekt, så har jeg kjempelyst til å legge ut enda en video. Så før jeg starter med å spille, så vil jeg bare informere om at jeg har laget meg en ny klan som heter Win Squad. Så jeg vil gjerne ta og spille med dere. Skal vi se, det er plass til, hvor mange? Plass til 50 stykker. Jeg ønsker folk som spiller Clash Royale aktivt. Og jeg ønsker å få til et supert fint lag, eller et squad, hva du enn vil kalle det. Som veldig mange ikke vet, så har jeg fått meg en ny telefon. iPhone XS, så har jeg lastet den Clash Royale på telefonen her. Ikke på iPaden. Jeg er bare level 5 her og har nesten ikke noe kort. Jeg har bare åpnet en del kister. Jeg startet litt sånn legit, jeg startet sånn helt seriøst for kanskje i går eller i forrige års. Det var forrige års, nei. Startet forrige års. Så dere kan jo se da. Skal vi se at jeg har jo rett og slett vunnet de fleste. Ja, kanskje ikke her da. Her kan det veldig mange tap. Ok. Men vet du, nå snakker jeg så mye crap og så mye shit at nå bare tar jeg å kjøre en gang og tar og knuse til med en battle. Ok. Yes, tau tau. Skal vi se, skal jeg være hyggelig eller skal jeg ikke være hyggelig? Og si good luck, nei, jeg orker ikke være hyggelig. Ok, så jeg kjører en første gang med den strategien som jeg gjør. Han plasserer ut den der. Ok, det skal han bare få lov til å gjøre. Jeg begynner med spare goblins, og jeg skal ta og putte barbaren min her. For at det er ekstremt mange som bruker... skal vi se her nå? Det er veldig mange som bruker barbar og skeletten. Skeleton-kjemper, hva det er, alle dager det der heter. Og derfor bruker jeg barbarene. Jeg synes det er kjempebra, for det fungerer i fjell. Ok, plasser jeg bare en valkyrie egentlig med en gang der, skal vi se. Der kom den da, selvfølgelig. Og så plutselig så kom det litt sånn internet-problem og litt technical shit. Frida, nå må du slutte å gi deg, nå må du gi deg, nå kan ikke du se meg selv. Og vet du, jeg kødde ikke, men her er første gangen jeg har, ok, der kommer jeg tilbake. Hva skjer liksom, Brujan? Hva skjer, Brujan? Nei, gi da. Der kom den. Ok, supert. Det der synes jeg var veldig dårlig gjort. For jeg har, det er første gangen jeg har fått sånn internettproblemer. For jeg løper av noen dager jeg har spilt spill her. Så vet du, jeg får jo ikke til å gjøre en skit, vet du. Nei, slutt. Gi det. Ok, vi har egentlig en del gode kort. Jeg tenker å kjøre på med litt sånn røststrategi. Skal vi se om den der når til spil... Nei, du, slutt da. Ikke gå den veien der. Da blir dere tatt ned. Dere er så dumme, altså. Herregud, jeg skal aldri rane en bank med dere. Dere er stokkhakket dum. Ok, vi prøver på nytt igjen. Skal vi se. Jeg prøver å sette bare her. Jeg plasser ut bare en valkyrie her, bare for å ta den ut, sånn at jeg ikke kan ta den ut. Plasserer en giant der, med håp at dette går fint. Jeg ønsker veldig gjerne å ta dem her tønnene. Der da, supert. Så jeg kan passe den bak der, så det blir fokuset blir litt ned på en annen plass. Plasserer også en bomber her, skal vi se. Vær så snill. Kom igjen da, la meg få ta ned dere tårnet der. Please da. Please da, Brujan. Kom igjen da, kjør på Brujan. Nei, hva skjer da, Kiss? Dette er ikke kult, ass. Dette er ikke ingen for. Ok, vi får den der da. Det skal vi ta og gjøre. Kom igjen. Jeg nekter å gi meg. Jeg skal søle meg vinner i kampen her. Jeg vet ikke hva jeg må gjøre, men jeg skal bettre meg vinner, ass. Dette skjer ikke. Jeg skal ikke ta på kampen her. Jeg kjører på meg bare igjen, da. Jeg gjør det. 24, ja. Fy, det katt eller om jeg skal vinne, da. Ta den der da. Ta den der. 17, 16. Kom igjen, da. Du kødde ikke med meg nå, Brujan. Kom igjen da. Få ned det dere der. Tårnet. Kødde du med meg? Det der er så seriøst. Så gir dere den der. Jeg gidder ikke å tenke på den kampen der igjen, så vet du, folkens, vi bare later som vi ikke så den kampen der. Jeg tar en ny en da, rett og slett, og forhåpentligvis så skal det gå bedre i denne gangen her. Ok, I like turtles, nå er jeg snill gangen her. Det er sikkert karma, jeg sverger æresord, det er garantert karma. Som helst på å ramme meg nå.
Ok, to ekstra, supert. Skal vi se, har ikke noe greier for å ta ut den der egentlig. Jeg skulle ha egentlig hatt en fireball der, men en fireball, det hadde jeg jo ikke. Skal vi se, plasserer ut en giant der, forhåpentligvis. Plasserer ut noen spare goblins der for å få ut heksa. Hvorfor plasserer du ut den? Selvfølgelig! Det må jo være karma, da. Det må jo være karma. Hallo, liksom. Hallo i luken. Dette går ikke bra. Ok, brusjen. Vi kjører henne på. Nå kjører vi grabben. Ok. Hva skal jeg gjøre nå? Det er egentlig det store spørsmålet. Så absolutt. Hva skal jeg finne på fra noe tull nå? Han plaster ut noen greier sånn der, ja. Det går... Fredrik, det her går ikke. Det her er seriøst. Det her går ikke, vet du. Det her vet du selv, det her går ikke. Nå må du virkelig ta meg sammen, ass. For det her vet jeg ikke går. Ok, jeg prøver å plassere ut en del kort foran her nå, for å klare å bygge det opp litt annet. Skal vi se? Damn, hvor glad du er, dere er flammeballene dine, kiss. Støke, brusjane, det her går ikke, vet du. Se... Nei, men jeg skal ikke gi meg. Jeg skal ikke gi meg, det skjer ikke. Oi, low battery remaining. Ja, takk for den da. Ok, skal vi se her nå. Nå skal vi overfalle der, Danja. Tar og plasser ut dem dit. Skal vi se. Archersen kan bare gå og legge seg, rett og slett. Den kan bare ha det så godt, for nå skal jeg ta med bomberen min. For nå skal vi... Det tårnet der skal ned, Kis. Det tårnet der skal ned. Kom igjen nå, 6, 5, 3, 2, 1. Der, ja. Nydelig. Tommel opp for den, ser jeg bare. Så har vi denne flammeballene igjen. Det er veldig glad i dem. Hvor glad han er i dem. Ok, de er glad til å ta ut den her egentlig. Hvor mye skal jeg gjøre da nå? Ok, oi fy flate. De gjorde en god del skade, ja. Ok. Ok, ok. Skal vi se. Det der var ikke så veldig lurt takket der. For nå kan jeg plasse en valkyrie her nå. Sånn, ikke sant? Så tar jeg ut det. Og så forhåpentligvis skal jeg nesten ta ut den heksa der. Ok, oi shit. Nå må jeg begynne å følge meg. Herregud. Ja da, dæven for en måskrok. Der, nå er han, og så plasserer jeg bak der. Kom igjen nå, ta ut den der. Ja da, nydelig, nå kjører vi. Der da, kom igjen, det er pushet. Kom igjen nå, få tårn her, kom igjen, åtte, nydelig. En hekste, der da, nå snakker vi, god business, her er god kok, folkens, her er god kok. Ok, nydelig. Skal vi se, ja, det ser ut som det blir en victory. Det er herlig, ass. Det er stilig. For den, jeg har ikke sjans, kompis. Jeg klager. Yes! Jeg er level 5, han er level 7. Han har mye mer liv på tårnene enn meg. Men jeg kan ikke søre meg å ta den ut. Det er nydelige greier. Ok, jeg prøver en siste gang. Jeg er på nippet til 1008. Ok, jeg trodde seriøst for å komme meg opp til... Royal Lens var 1008, men det var ikke det, for jeg var 1007. Ok, det er greit. Ja, vi skjønner på. Jeg skal ta og åpne Golden Shots etterpå, hva skal jeg gjøre. Men husk å joine klanen min, folkens. Winsquad, husk å joine klanen. Husk å ta og gjøre det. Så vi tar og kjører på med den siste matchen, så forhåpentligvis så vinner vi den her også. King of Kings. Ok, good luck, buddy. Jeg har det på engelsk, kanskje. Jeg har et peling over. Men sånn er det bare. Leve livet på kongen, sier jeg bare. Ok, vi kjører på. Ok, hva i svarteste, den der har jeg aldri i mitt hele mitt vakre liv skjedd. Hva i svarteste for en svart barsklump er det som holder på å gå i brufta her? Tåler den fireball egentlig? Ok, den gjorde ikke den der. Tar den egentlig, eller går den bare rett? Ok, du bare passerer forbi der. Ok, ja vel. Ja vel, det er fint da. Greit. Tok ikke så veldig mye skade, gjorde den ikke da. Men i svarteste, hva er det her for noe? Det har ikke skjedd der før. Men la oss kort i det her. Dette er jo crazy shit, jo. Ok, jeg må bare passe ut den her, han klarer ikke det her. Herregud. Det der er crazy, ass. Hva var det her for noe? For et kort. Det der var jo ellevilt. Ok, skal vi se dragebaby. Jeg hater den der dragebabyen så utrolig masse at jeg får lyst til å kaste opp. For det er herlig den, for den er så... Egentlig sånn, ja. Der har vi denne barskloppen igjen. Ha deg vekk, kompis. Jeg liker ikke det. Så har du Witcheren. Hva flass? Hva farske den er for noe? Ok, plasserer Giant.
Det er jo ditt galt. Slutt å spitte opp sånn der, tull som det er. Så Hogwider, hva for noe kort er denne kisen her har? Han her må være seriøst strukturert. Ja, det er en sjans på denne kisen her, vet du. Akke en sjans. Jeg må vel egentlig ha en type for noen lakeier eller noe sånt, for det her fungerer ikke, vet du. Det her gjør det ikke. Det her fungerer ikke. Ok, du skal være sånn, ta med deg fint. Det gjør du ikke, du bare ødelegger for meg. Du, vet du, nå skjønner jeg ikke, nå bare går jeg inn Simon, altså, det her går ikke, vet du. Nå er jeg så seriøs på dypt farevann at det her går ikke. Poison bruker jeg nå for noen skittende kort, kompis. Ok, hva skal Fredriken gjøre? Plassere en giant der. Skal vi se, får jeg det lille pushet, eller seriøst? Det kortet der, seriøst, det begynner å bli crazy. Jeg begynner å gå gal. Nei, jeg er ferdig. Ferdig snakka, brusjan. Ferdig snakka. Jeg skal grine til jeg sovner i kveld. Nei, vet du, det her synes jeg var bittert. Jeg tar en til, ja. Det her synes jeg var katastrofale greier. Ok, vi sier good luck igjen. Nå skulle jeg egentlig bytte til lakeier og sånt, for det her fungerer ikke, jeg må bytte noen andre greier. Ok, ja, los manus er top. Ok, vel hombre, vamos. Si. Ok, han kjører på med en giant helt bort bakerst der. Ok, det går fint, det går veldig fint. Skal vi se her nå. Hvis jeg nå klarer en hog... Ok, sånn. Jeg må bare plassen ut der, da. Og en sånn stygg liten hestunge der, da. Åja, ok. Ok. Pogratan tok jeg et veldig fint da, det gjorde jeg. Nå som selvfølgelig prinsen her, vet du, jeg har lyst på den ridderen her, eller prinsen, eller hva han heter. Jeg har lyst på den, for den er så utrolig kraftig. Den er helt sinnssykt kraftig også. At det er helt crazy. Han tar pris da, ok, nå takk, ok, nå kjører vi. Dette skal bli et fortvinn, ja, vi skal vinne her fort nå. Ok. Vi skal vinne her fort nå, kom igjen nå. Kom igjen, gainer. Giant har masse liv igjen. Kom igjen nå. Ja da. Ja da. Omri. Mor bryen. Det der fiksa vi jo drit enkelt. Ok, supert. Yes, da tar jeg å åpne guldkiste her nå, for å se om jeg får noe bra. Jeg får sikkert ikke noe bra uansett, for det er bare sånn shit. Ting her egentlig. Mortar, hva har jeg aldri gjort om det kortet heller. Ok, jeg tar bare å åpne det der. Silver-chesten her også. Bare crappy, det er ikke sånn allerede. Men sånn er nå det. Skal vi se da, vil du gi meg noe bra? Det vil du ikke. Du hater meg, du ikke sant? Ok, men yes, jeg sier for siste gang, husk å joine den fantastiske klanen her som heter Winsquad. Så bygger vi et kjempefint og flott og vakkert og nydelig lag sammen, folkens. Det kan vi ta oss gjøre, så det gleder jeg meg masse til. Så, i alle fall, hvis du ønsker mer Clash Royale-videoer, så ta gjerne og legge en tommel opp, ta gjerne og kommenter, og ta gjerne og abonner hvis du ikke har gjort det fra før av. Du satt i alle fall et veldig fint strekk i smilebordet mitt. Hvis du tar og klikker på navnet på direktnappen, og en like på videoen, da har jeg blitt kjempeglad, selvfølgelig. Så ta gjerne og følg opp på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Linka finner i beskrivelsen. Så får du ha en fantastisk fin dag videre, så snakkes vi over i morgen med en ny video. Ok? Shalabais!